Nå har du sett for et skåring fra 19 år gamle Jonas Terkelsen. Jonas Terkelsen, du har forlenget din kontrakt med Strømsgods ut 2025-sesongen. Hvordan føles det? Det føles veldig bra. Det var godt å få gjort det. Hvorfor er det riktig for deg å forlenge med Godset nå? Altså, jeg veldig fornøyd med alt som gjør seg fra troppen til nye trenerteamet, fansen rundt, og så liker jeg det engasjementet rundt klubben, og så har jeg veldig tro på det vi jobber med, da. Så jeg tror det kan bli en veldig bra sesong. Du har jo fått veldig mye tillit i preseason så langt, og spilt gode kamper, skåret mot Viking på Marbella. Hvordan har årets oppkjøring vært for deg? Altså, det har vært veldig bra, og jeg er veldig takknemlig for den tilliten jeg har fått. Og det har jo vært positivt med tanke på selvtillit, og jeg føler jeg har tatt sjansene bra de har fått, og spilt meg ganske bra inn, og det å spille med spillere som Stengel og Valsvik og alle de gode spillerne i klubben rundt seg, det gjør det jo lett å være god selv, så veldig fornøyd med hvordan preseason har vært. Herman spesielt da, som du har vært en del av en midtbaneduo med stort sett. Hvordan jobber han med deg? Ja, altså, bruker han mye, prøver å ta så mye læring som mulig av han, og han har jo masse erfaring å dele, så bruker han mye og prøver å lære så mye som mulig av han, og se på det han gjør og ta tak i så mye som mulig, så veldig fint å ha så gode spillere rundt meg, man kan få tips og råd da. Du har jo etablert deg litt på en måte i Asdalen, ser jo bak deg drakt nummer 22, blitt en sånn litt markant skikkelse, men det er jo ikke, det var jo så sent som i oktober at du debuterte i Eliteserien, og da like etterpå signerte din første proffkontrakt. Hvordan har den tiden da, og de stegene der vært for deg? Det har jo gått ganske fort, så jeg føler det har vært en bratt kurve, men jeg føler bare jeg har fått sjansene, så jeg har tatt det så bra jeg kan, og det skal jeg prøve å fortsette å gjøre da, utover sesongen. Og få plass på U20-landslaget også, hvor du nå, for ikke veldig lenge siden, noterte deg for to målgivende mot Romania. Nei, det var veldig bra, så veldig fin gjeng der også, masse gode spillere, så det å spille med spillere som er så gode, det gjør det jo lett å være god selv, så det å spille med Sidi for eksempel da, det var fantastisk, og det å sette han opp den ene gangen og laste den andre gangen, det var veldig gøy. Greit å spille med Tobias på landslaget også, eller? Ja, Tobias var klasse altså, på midtbanen med han, så det var bra. Nå som det nærmer seg seriestart, og det er jo flere spillere som melder seg på, også i din posisjon. Etter hvert krasj også tilbake fra skade. Hvordan ser du på konkurransen på midtbanen der? Nei, altså det er jo tøff konkurranse, og det vil det jo alltid være. Så det handler jo bare om å gjøre det beste ut av det, og prøve å prestere så godt de sjansene man får, og så blir det forhåpentligvis mye spilt i da. Har du satt noen mål for sesongen? Nei, egentlig ikke. Det har jeg ikke. Men jeg har tenkt at jeg har lyst til å bidra mer med målpoeng da. Så være mer offensivt, og få flere mål, få flere målpoeng, assist, og kunne bidra til det da, og ikke bare som en stabil spiller, men som også kan bidra med målpoeng da. Det føler jeg jo litt at det får du jo litt frihet og mulighet til, spesielt ved siden av Herman der. Ja, det er jo veldig bra veldig bra at, å spille ved siden av Stengel med tanke på at han kan styre litt mer. Da får jeg den friheten til å kunne drifte litt mer opp i banen da. Så da blir det jo en litt mer offensiv indreløpposisjon når vi har ball, da. Så det er veldig fint å kunne bruke de offensive ferdighetene der. Gleder oss til å se mer av deg i årets sesong, Jonas, og gratulerer med kontrakten. Tusen takk.